Ja, hjertelig velkommen åt Fåberg TV. Og så har logget et lite program her som oss helt ut av det blå har kjellet for. Og så håper å komme tilbake utover 2017 med flere slike program der oss intervjuer ulike personer som I Fåberg-miljøet. Og så samlet fire personer for en uhøytidlig prat her I midtsirkelen på Jorekstad. Med meg I dag så har jeg fra ute på høyre flanke her en Sindre Bjerkli. Så har oss en Martin Solberg Nesse. På venstre sida så har oss kompetansesida en Henning Brennstugun. Og sist men ikke minst da sjølvasten sjøl en Jostein Wahl. Og jeg skal begynne ute på høyre og prate litt med en Sindre. Hvem en Sindre Bjerkli? Sindre Bjerkli, han en 22 år gammel kar som nå jobber I barnehage. Trives veldig med det. Usikker på hva jeg skal studere om det, men har håp om å komme inn på sykepleieren til neste år. Så da får vi se. Ja. Jeg har vært litt rundt på internett for å gjøre litt research. Og på det så finner jeg følgende sitat til deg selv, under et bilde. Norges farligaste angrepsduo på sjuerfotball og hadde et snitt på rundt 8 mål hver per kamp. Det resulterte I 125 seire til 125 mulige. Fortell du meg. Ja, det var jo på 5-7 fotball når jeg spilte I Følby. Jeg og en som heter Stian Nyhus. Skåret vel omtrent 8 mål hver kamp, faktisk. Ja. Og hver sesong så endte jo det med rundt 90-100 mål hver sesong. Det målsettingen for neste år også, eller fortsette den? Jeg hadde enda over det. Nei, det vel ikke like lett å score nå som det var før. Men faktisk så tappte vi hverken på 5-er eller 7-er når jeg spilte I Følby. Så første tapet mitt kom på 11-er. Og da kom det tårer. Ja. Den fordøyelsen hadde ikke oss bort da, men så spilte oss mot Vågå oss da. Sindre, henne jo fra Følgebu. Og så en som kommer fra en annen stand, nemlig en Martin Solberg Nesset her. Ja. Hvor det du kommer ifra? Nei, det Østfold da. Et lite sted som heter Ørje. Ja. Ja, det fleste her har vel ikke peiling på det, men det ligger rett ved svenske grensa. Ja. Kort vei til Billebeken og Flesk. Mm. Jeg har faktisk googlet Ørje da, og der finner jeg ut at de driver meg litt av kort. Ja. Og hva det som din favorittaktivitet når du hjemme? Det gummibåtfestival? Eller det Ørjes store fiskepris? Kanalleken? Jo, det en kombo der da. Fordi jeg jo en gammel slusemester fra Ørje, så jeg liker å sluse på sommeren for å jobbe med det, og så jo gummibåtfestivalen nydelig for alle slags folk å ta seg en bajer og kose seg I gummibåt. Du ligger rett og slett bare I en gummibåt og koser. Ja, du ligger I en gummibåt og padler rundt og drikker noen enheter med alkohol, og så tar du det derfra. Ja. Mm. Der må vi prøve alle sammen når vi får ferie, kan vi reise til Ørje og ligge I gummibåt. Henning Brennstugun. Yes. Her står det United-fan, du relativt nygift, du assistenttrener, men du headøl, nedøl eller Fåberging? En kombo til nedøl og Fåberging. Mm. Ja. Ikke headøl? Ikke headøl, en nedøl. Men du kvamver? Litte grann, jeg har kvamsblod I årene. Og det sitter langt inne for en headøl å si det, eller en nedøl da. Ja, du har haft en litt dårlig reise innen fotballen, du. Du startet som keeper. Så har du vært keepertrener her på Fåberg. Nå du assistenttrener, og du har vært sportslig leder. Kan ha den reisen vært? Det har vært fryktelig givende fra å starte her på Fåberg. Jeg kom her I 2010. Jostein kom inn I 2012. Og fra den dagen så har det gått en vei, og det rett oppover. Mm. Framgang hver eneste sesong hittil, og den framgangen håper jeg skal fortsette I sesongen som kommer. Ja. Du har haft mange roller. Hva det du synes har vært mest spennende? Eller
givende, eller hva du gjør? Det er en kombinasjon til hele pakka, at det er en god gjeng som driver på her, og rett og slett bygger klubb, og skape en god treningshverdag for unge og ungdommer, det er utrolig artig. Mm. Og da er det umulig å ikke komme inn på selvvassen, en Jostein Wahl. De fleste kjenner jo hen, han er trener for Fåberg, han er ildsjel i markedsutvalget. Og la meg spørre deg, du er utdannet ved Luftforsvarets befalsskole. Du var ikke den type av befal du som loffa rundt? Nei, jeg er veldig glad i faste rammer, ja. Ja. Men til å være tidligere befal, så er jeg forbløffende mye utenfor boksen. Ja. Men jeg liker å fly høyt, da. Ja, det gjør du. Forsvaret, der er du jo i godt selskap her på Fåberg. Mykje forsvarsfolk opp gjennom åren. Hva vil du si at du dreier med deg fra den erfaringen, altså inn i den jobben du gjør på Fåberg? Nei, altså det er jo evnen til å jobbe strukturert, og ikke minst det å prestere under press. Det at du har mye å gjøre, og at du klarer å finne veien da, når det stormer litt. Samtidig så er det selvfølgelig forhåpentligvis mye ledelse, for det er klart gleden med å være utdannet fra forsvaret er at du har vært ute i felten med et lag du skal håndtere, både medgang og motgang, gjerne med lite mat, lite søvn, og du står oppi det. Det kan du gjerne lære om i en forelesningssal, men du får ikke utøve det, og det er gjerne stor forskjell. Sånn at du får jo relativt tidlig, da, rett fra videregående dro jeg til militæret, så det er klart det er, du får prøve deg i ung alder da. Så, og får både prøvd og feilet, sånn at jeg tenker jo at forhåpentligvis har med meg noe av det. Ja. Og så prater vi om en Henning her, som har en splittet personlighet, den er fra mange plasser. Og Jostein, henne er jo lillehamring, henne er oppvokset og bosatt ved åretta, henne jobber på Lillehammer videregående, henne er tidligere trener for Lillehammer fotballklubb. Og nå har han da et enormt hjerte for Fåberg. Så Jostein, hvor mange venner har du mistet de siste årene? Spør så mange jeg har hatt. Nei, ja. Nei, det går rimelig greit det. Det er klart jeg ser det er litt spesielt å skulle gå over bekken etter vann, men arveoppgjøret var i havn, og jeg spurte faren min som er RS-medlem i Lillehammer fotballklubb om det var greit, og det var med familiens velsignelse. Så hvis de ser at jeg er fornøyd, så er de happy. Samtidig har jeg hatt gleden av å være både i Lillehammer og FF Lillehammer, da, den sammenslutningen mellom Lillehammer og Fåberg, så da, nå er vi i den tredje klubbkulturen, og det er utrolig moro å lukte litt på den her. Da. Mm. Og så har det alltid, jeg har alltid vært veldig nysgjerrig på hvorfor de historisk sett da, har vært den beste klubben her ute. Mm. Sindre, du har jo vært litt på farten, slik fotballmessig. Og du hadde ifølge rykten tilbud fra Brumunddal også i år, men du valgte å komme tilbake til Fåberg. Hva var grunnen til det? Nei, det er flere grunner til det. Først og fremst for at det trives veldig godt her. Men så hadde det også mye å si at stammen i laget ble her. Hadde ikke stammen i laget blitt her, så hadde heller ikke jeg blitt her. Og så har jeg veldig trua på Dan Jostein og Brønnstuen driver med nå. Og et opprykk hadde jo vært fryktelig artig. Mm. Jeg har aldri rykket opp med et seniorlag før, så det er jo. Og det kan bli veldig spennende. Ja. Nå er det ikke like at folk må forvente at vi skal rykke opp, for det er flere gode lag i avdelingen vår. Så bare å møte opp. Mm. Og Martin? Hvem enn Martin Solberg Nesset, når han får på seg sko og drakt? Nei, du ser jo ganske like snill og litt tilbakelent ut, men når du snører på de skoene, er det som om Martin og ser da? Det er jo noe som skjer selvfølgelig, det er jo match, og du vil jo vinne. Mm. Og så er det jo det at du er på et lag med vinnerskaller, og alle vil sammen, og det har en bra mentalitet, så da blir du litt mer gæren. Du vil skrike og hoje litt, og litt sånn, men ja, jeg vil jo si at jeg er ikke så gæren som mange andre. Nei, jeg måtte jo google litt på en Martin også, og på Ørje, jeg finner ikke så fryktelig mye der, men det var jo en ting jeg stusset litt på, og det var en statistikk på Norges Fotballforbund, der det står at Ørje, de har 10 herrelag,
Og det er til dem så er det 10 barnelag, 2 ungdomslag og 0 voksenlag. Men de har 48 herjespillere. Oi. Ja. Hvor er de? Nei, altså, det der skjønner jeg ingenting av. Men de har jo ikke hatt A-lag på mange år. Men det er først i år at de begynner å skal stifte noe. Ja. Så det er på gang i hvert fall et herrelag. Ja. Men noe av det der, det skjønner jeg ikke av. Det er bra. Men du har spilt på Askim tidligere. Askim, ja. Ja. Hvordan var det du havnet i Fåberg? Nei, broren min studerte på Lillehammer, barnehagspedagog. Mm. Så han rådde meg til å begynne å studere her. Så jeg gikk i samme fotspor som bror og endte opp her og ville prøve meg på Fåberg. Og ja. Her ville jeg bli. Ja. Det var et fornuftig valg. En brennstugud. Det blir jo naturlig å spørre om du har hodet til å farte mer. Hva er liksom drømmen din innen fotball, hvis du skal få lov til å tenke veldig stort da? Er drømmen å ta over Heddalen og vinne en kamp imot Kvam? Det har jeg også gjort så mange ganger før, så det... Nei, drømmen her er å skape noe her, rett og slett. At vi sammen her skal få til noe her og muligens gå for et opprykk til sommeren. Jeg tror det er så store muligheter til hvis vi gjør jobben vår. Men det er jo å videreutvikle oss på det fotballmessige planen som gjør at vi stadig har utvikling. Og da tror jeg det ligger muligheter her som gjør at vi er, at de stopper ikke en divisjon over oss. Det tror jeg ikke. Noter dere den. Og da får jeg gå til Jostena. Jeg googlet det jeg er, og det var der jeg fant luftforsvaret. Men jeg fant noe annet også. Jeg bare må spørre, ja. Hva er dette her for noe? Vet du, og tekstet på dette her, der var det altså Pulling an all-nighters in Hell's Kitchen. Ja, nei, dette er festkomiteen til årets julebord, sånn at det lager vi jo selv, så Hell's Kitchen, det var da kjelleren på skolen, altså restaurant matfag, så vi drev med oppvasken, så han, kompisen min der, min nære kollega Fredrik Øyen, da, han har bodd 25 år i utlandet, så han har litt problemer med å skrive norsk. Sånn at pulling an all-nighter, det er at vi tok det rundt. Ja. Så vi var ferdige når solen rant. Mange ansatte, vet du, så det, og lærere er jo et forferdelig folkeferd. Men for nok mat og drikke, så er det stort sett vellykka. Ja. Sånn at, men det ble en sen kveld, tidlig i morgen. Mye å gjøre. Mm. Så det er heldigvis noen år til neste gang. Senen etter, det har alle lærere felles, altså, men for å runde tå litt her, apropos fellesskap, L4, hva har dere til felles? Ordet er fritt. Fåberg. Fåberg? Ja, det er Fåberg. Ja. Ja, definitivt. Det er jo selvfølgelig klubben. Mm. En annen ting er at de er de første som har vært med på en direkte sendt Skavlan-etterligning her på kompetansesletta på Jorekstad. Og så håper at det kommer flere hvis dere er riktig flinke til å se på og trykke på liker-knappen. Så takk til alle som har vært med her. Og så kommer vi til senere med ulike gjester fra hele bredda i Fåberg. Takk for oss.